I år skal jeg og Chris fiske I den legendariske Orkla. Vi har fisket sammen I elva tidligere, men aldri nedre del I juni. Vi har gledet oss helt vilt mye til turen, fordi vi vet at Orkla pleier å levere stabilt og godt fiske I naturskjønne omgivelser. Dessverre kommer vi ikke unna et nyhetsbilde som har vært preget av skandaler på rad og rekke fra oppdrettsnæringen. Den siste der titusener av smittsomme, nyresyke laks rømte fra et anlegg på Hitra tidlig I mai. I tillegg meldes det om en uvanlig treg start på laksefiske I Trøndelag. Det hele har satt en kraftig dempe på forventningene våre for turen, men til tross for dette lever drømmen om Orkla-laksen I beste velgående, og vi skal gjøre alt vi kan for å oppfylle den. Det ikke noe fisk å få, nei. Jeg har ikke sett noe fisk heller, og ja, da blir det en liten trøste Bacardi-briser og en burger kanskje da, før vi tar et nytt sveip. Tregt, ja. Jævlig tregt. Det perfekt vannføring, det godt. Jeg tror jeg bikka 60 kubikk her nede også. Slik at det ingenting som tilsier at fisken ikke skal kunne gå på elva. Det må ikke være I løpet av floa heller. Fortsatt fisket mye. Gått over med lett setup, mindre fluer, store fluer, medium tungt, jækla tungt. Og om hverandre. Etter inntak av en kruttsterk kaffe var det på tide med dagens siste sveip. Under the ever watchful eye of the maker, the life asleep inside the ground, Ja da, ja da, ja da!
Ja da! Ja da! Ja da, Chris. Hva faen er du, Chris? Chris! Kjøre laks! Å, fy faen. Yes, hei. Oi. Er det svær, eller? Ja, den er fin, den her. Oi. Den rister meg jævlig. Kødder du med? Hva er det? Orkla leverer på Hembrebamsen-flua. Åh. Jeg gjetter 5, jeg. Oi. Hva tok den på? Hembrebamsen. Og line? Flyt synk 2. Deilig. Ja, midt uti. Fy Midt uti faen. hølen. Fy faen, fett. Deilig, ass. Nei, nå er turen redda. Om jeg mister han eller ikke, det er helt greit. Da er det vel en oppdrett, da. Nei da. Nei, det er fin fisk. Deilig, Arild! Deilig! Deilig! Fy faen. Han er nærmere 6 enn 5, ass. Med lus. Med lys, ja. Fy faen! Faen. 88. Ja, den er faktisk 89. 80. Se på dette her, da. Orkla leverer jo plutselig. Der. Ja. Deilig. 89 centimeter. Polaks. 4-5 lus. På en Hembrebamsen. Er det mulig? Basert på fangstene i elva, sånn jevnt over, så hadde vi ca. 10% roa. Etter hundrevis av kast ble det endelig fast fisk. Det var dette som skulle til for å senke skuldrene våre litt, og det sår ingen tvil om at dette ga blod på tann for oss begge. De neste dagene fisket vi vanvittig mye uten å se eller kjenne noe som helst. Klokketro på flere kjenninger ble gradvis erstattet med stigende skuldre, håpløshet, mistillit til egne ferdigheter og spørsmål om det i det hele tatt var flere fisker på elva. Du får ikke fisk av å se på telefonen, Chris. Likevel tviholdes det på gleden av å være på tur. Tok
tok et sveip nå, det nesten som at jeg håpte jeg ikke skulle få fisk, for da det hadde knekt Chris fullstendig. Så, men, ja. Det deilig dette her da. Nå ble det plutselig full storm her, så det på tide med pause, kjenner jeg. Det blåser mye. Plutselig så ser vi en sånn boble der. Ja, det hadde vært fett. Jeg har snakket med andre fiskere lenger nede, og de har vært der siden fredag, og de har ikke sett eller kjent noe som helst. Så jeg hadde nok ganske flaks som traff på den ene som ville bite. Hva det som skjer nå, Chris? Nei, det knekken. Fullstendig knekken. Fullstendig knekken, så nå skal du si fra når fisket tar seg opp. Nå er jeg på vei ned sørover for å fiske ørret. Og kjenner det skal bli deilig. Stått der og denga nå i dag 4. Fire. Og du har fått en, da. Ja. Så det er ålreit, men vi har ikke kjent noe mer, sett noe mer. Det er sjukt lite fisk. Så Ja, vi så jo faktisk en fisk hoppe i stad. ja, jeg gjorde det. Nå er det for sent. Ja. Planene er omgjort, og nå skal du videre. Ja. Du vet at da står jeg her alene i 2 dager til, og kommer til å plukke nå. Ja, vi får se. Du får si fra når det skjer. Da snur du og kommer tilbake. Da snur jeg etter. Neida, men det har vært jævlig kos. Ja, det er det. Vi har koset oss. Telta, grillet, drikke pils, kokt kaffe. Det er det som hører til på fisketur, så. Ja, du da? Hvordan synes du har vært? Nei, det har vært jævlig tregt. Ja. Jeg skal bare filme litt av knekken, Trine. Så da må du se på meg her. Der, ja. Det der er knekken. Jeg er ikke motløs. Nei, ingen tvil om at det er tregt. Så jeg forstår han godt at han turer. Men jeg har ikke noe bedre alternativ, så jeg blir her og prøver å få en fisk til. Du gjør nok riktig da. Tror du det? Ja. Vi får se. Jeg tipper det kommer til å komme en eller annen streife forbi igjen. Og så smukker det på. Akkurat det som er planen. Etter at Chris dro, hadde jeg faktisk et take på det samme stedet jeg landet fisk på tidligere, selvfølgelig på Hembrebamsen. Hadde jeg faen med fisk? Jeg hadde faen... Dessverre ble det med det, og laksen glimta i kjent stil med sitt fravær de siste dagene også. Etter hjemreisen ble mistanken om lite fisk bekreftet av at Miljødirektoratet valgte å stenge laksefiske i 33 elver i Norge, inkludert Orkla. Oppgangen tok seg noe opp utover i sesongen, og vi får bare krysse fingrene for at dette er unntaket og ikke den nye standarden for hva vi kan forvente av laksefiske i denne fantastiske elva. Vi vet alle hva som må til for oppnåelse av bedring.